tror jeg nevnte før I kveld at jeg jobbet en gang også. Og, og hva var det som drev meg? Det jeg lurt på. Ja, ja, men det drev meg til å lage en sang, da. For at et halvt år før det, så hadde jeg et sånn inspirert øyeblikk når jeg forstod hva det var som drev meg. Og det var, eller, da putta jeg, jeg sveisa egentlig, men det var nesten det samme som putta de runde I kassen til venstre, og de firkantet I kassen til høyre. 8 timer hver dag, 5 dager I uka, og så videre, og så videre, og så videre. Åh, altså... jeg må jobbe som svarte faen Jeg må jobbe så jeg sovner når jeg stuper I seng Jeg må jobbe så jeg glemmer før jeg mister kontrollen Jeg så schizofren at jeg blitt en hel gang Alle vi mot meg og vi river ned huset Heller I meg øl og la meg drepe meg selv Innimellom krangler vi om hvem som har skylda Innerst en ikke tror så fæl jeg lei, jeg lei av meg ikke du også lei av meg? Jeg så lei av meg selv at jeg tror jeg må le Men jeg ser ikke noe håp for det Jeg vil ikke huske mye om jeg klarer å glemme Det ikke lett å glemme det du husker så godt Jeg tror at jeg skal skyte meg med tårer I øya Nør det litt å gi opp, og så gliser vi rått Jeg lei, jeg lei, jeg lei av meg